Så leiligheten jo faen ikke mye forskjellig fra en leilighet som du finner her ute til du finner liksom litt lenger inn I landet. Det jo sånn, innmaten jo ganske lik. Det ikke det? Det ikke sånn at det ikke sinnssykt, det? Men, nei, det faktisk ikke det. Det forskjell på det, Ja, det selvfølgelig, noe av det jo det. Ja. Altså, hvis du tenker liksom sånn 20-holmen eller 4, altså hvis du vet hvor Olivia ligger, ikke sant? Olivia. Mm. Hvis du tenker bak den alléen som går utover 20-holmen, ikke langs sjøsiden, utserveringen, men step 2, der har du for eksempel Bolittbrygge eller 20-holmen eller 4. Det sånn typisk som det her på Fornebu. Det same same eller som det midt I byen. Mm. Men det var på en måte ikke der det råeste arkitekturen smalt inn da, ikke sant? Det jo liksom på dette som omringet av sjø som ikke ligger midt inne I. Ok. Og der kvaliteten, jeg skal ikke si at kvaliteten på leiligheten så fryktelig mye bedre, men på byggene, I hvert fall på de prestigebyggene, så noe fryktelig mye bedre. Det ser mye fetere ut. Men tenker du fasade da, eller interiøret? Da tenker jeg basically liksom fasade, fellesområder. Mm, okay, ja. Ikke sant? Hvis du går inn I byggene på Kjølmen, de kule byggene, ser ut som på hotell. Det liksom svart vegg til veggtepp I alle ganger, det opplyste navnskilt ved dører, det dører som veier, det veier ikke 6 kilo, de veier 60, liksom. Det ordentlig greier. Mm. Og en engelskspråklig innvandrer som åpner døra for deg. Endelig. Men likevel så det jo som du sier, det noe av det som standardisert der, og man sliter jo liksom med Vi sliter jo med de samme tingene der som de gjør andre. Det skjeggre der også, ikke sant? Det ventilasjonssystemet som har dratt ut all fuktighet I not og fjerde, så det knirker I parketten her. Det jo sånne ting. Ja, ja, så du kommer ikke unna av det, det gjør du ikke. Mm. Mens de fineste byggene, de ser du ikke overalt. Der ordentlig. Men hva det høyeste prissjiktet? Var det liksom de... front, eller det noen front for de som ikke kjent da, altså det så det en rekke med frontkåker som legit liksom, eller? Ja, det på en måte det, men så det liksom stor forskjell, fordi I fronten nå så har du noen som har det som heter Selvåg Plus som da med servicesenter, betjent, resepsjon det møterom, det gjesteleiligheter det treningsrom, fellesmiddag en gang I uka, ikke sant, en del sånne ting som, som kult. Sett meg på interesselista der, eller? Ja. Og så det veldig stor forskjell på byggene, for på tuppen der så det, hvis du ligger på høyre side, en av frontene, altså de som nærmest dyna fjula eller nesodden eller hva du vil, hvis du ligger på høyre side, så ser du bort på Philipsstad, og der vet folk at det 10 år med bygging fremover. Ikke sant? Der skal pålebankeren dunk, dunk, han skal stå der. Og så du venstresiden som ikke ser det, men som liksom ser mot, altså... hovedøya, Gressholmen, liksom den biten av det. Mm. De ser jo ingenting av det. Så veldig stor, altså en leilighet fra høyre og venstre side I samme bygge kan liksom differensiere på noen millioner kroner, bare på grunn av det. Og så det jo klart at noen av disse ordentlig rike, ikke sant? Kjenner de vel, men vet de at den andre rikingen bor der, og den kjendisen bor der? Det gjør de, for det lite miljø, ikke sant? Det 911 boliger på Kjølmen, så det tight, og det lite. Og man ser alle, men det som så kult der, ikke sant, det at du har liksom, du har alt fra glassmesteren I Groruddalen, liksom, til eierne av Color Line. Du har liksom hele greia. Og det gjør at dynamikken der veldig kul, synes jeg. For det liksom alle lag, og så hva skal jeg si, fellesnevneren at det liksom kule, oppegående, høflige mennesker. Det selvfølgelig noen som har gjort det godt I arv og sånn, ikke sant? Men sånn jevnt over så det bra folk, det kule folk, og så synes jeg det kult, at det en søppeltømmer her, og at det en glassmester der, og ikke bare liksom... Men det barnefamilier der også? Nei, det lite. Det pluss da. Ja, men det I barnehage der, så det noe. 20-holmen barnehage. Ja, ja. Men det tror jeg I sin egen klasse. Men hvis du, det sånn metalldetektor når du går igjen? Nei, men det faktisk litt morsomt, for det ligger jo... Altså hvis du har rom på høyre siden på det TIF, altså oddetalsnummeret på hotellet, så ser du ned på den barnehagen. Hva gjør det? Ja, den jo rett ned. Okay. Og det en del kids der og sånt. Jeg ser dem trille rundt der hver dag. Men mange barnefamilier ikke. Det litt av pluss med 20-volven kontra de andre, ikke det? Jo, det faktisk det. Det eneste som har vært en liten sånn greie der, det jo selvfølgelig at
det här var ju gitt tillåtelse att bygga för Oslo kommun. Fördi man skulle få lov, alltså det skulle vara öppet för alla kyststi, ikvant alla skulle färdas. Mm. Och så är ju någon människor där, ikvant med som liksom inte har fått med sig det när man köpt sig en lägenhet till 20 25 30 40 miljoner som klager och som önskar att nej, det ska det kan inte vara folk där och sånt så det, nu är det ju jag tror fälleskostnaderna ökade för ett par år sedan med någon hundralappar på alla för att nu är det liksom bevaktat från 1 maj till 15 september eller nu är det vakter som går runt yes. och häller ut öl till folk och alltså, det är inte lov med drickning. Mm. Och det är ju sameierne som äger bryggorna. Är det det? Ja. I alla fall allt under taket på bryggorna men inte själva bryggekanten så därför så är det ju vi har varit där de senaste åren så är väldigt mycket som är beplantat för att folk inte ska ligga där och så har de satt upp en kasse där för att inte så men folk syns det har gjort där och jag skönjer det gott det ikring sant hvis du bor uppe i Gamlebyn så är det fett att ta cykeln och dra ner och bada och sånt ikring mm. så, men Søringa må ju ha varit en gavepakke för hela Fjordbommen då. Ja faktiskt för det där är ju 5 gånger så många människor. Altså, jeg spiste på en restaurant der, og det er, nå er vi 3 år tilbake, og jeg vet ikke om Søringa var ferdig utviklet en gang. Jeg, jeg satt, hadde spist en sånn der, ja, noe sjømat da, med en kompis bare på en av de første restaurantene, et stykke borte fra liksom, den endebrygget. Mm. Altså, vi, liksom, vi holdt en samtale som nå, da, og så den ble avbrutt hvert 50 sekund, for vi bare sånn, ja, hvordan går det på? Ja, faen, hva i helvete? Det var så sinnssykt med damer som gikk forbi der. Og så bare sånn, altså det nivå, det var som å være i utlandet da. Altså folk gikk jo faen meg med bikiner, som på en måte du måtte liksom lete det bikinen, ja, for sånn. Og alle er topptrente, gutta går liksom rundt, liksom en sånn ferdig discopex, og liksom bare har tret hele vinteren, altså bare det nivået av sexiness på det Søringa. Altså det bare, altså du føler deg som en gammel gris, sitter der bare sånn der, du greier ikke å holde samtale. Altså det bare, det er så mye pene unge mennesker at du blir sånn helt, altså bare så faen, det så foregår her. Ja, men det er faktisk litt sånn nede hos også, så er det vi ligger jo helt på bryggekanten. Ja. Altså den gressplen hvor alle ligger på Tjuvholmen, som ligger da mellom Kavringen brygge og Dyna brygge, den er jo da vegg i vegg med kontorlokalet vårt. Og det er ganske fett, for det første så er gutta fra liksom ja, nå, i forrige uke når det var varmt en dag da sier det bare buff, og så er det fullt. Ja. Og da sitter jo gutta som man jobber. Det myr, mye niks. Altså, det mye som en nakkeskader. Ja, det mye. Og vi har jo hatt eksempler her hvor det når sola står på, vi har hele endeveggen ut mot den gressplenen, er glass hos oss. Mm. Og når sola står på, så ser det som speil. Altså, vi har jo jenter som har gått bort der og satt opp håret og mistet håndkler og bikiner og alt mulig. Og det blir jo helt stille der inne, ikke sant? I 10 minutter. Så bare, hva skjer nå liksom? Så bare, hun mistet håndkler. Sånn koder, sånn. Stått og sminket seg og satt opp. Så. Men det kule for oss, det aller morsomste, det er at på denne gressplenen, så jeg sa i sted det er 911 bolig på Tjuvholmen, og 511 av dem har bikkje. Ok. Ja, ja, det er helt, fy faen, det er så mye bikkjer. Og det er mye veskebikkjer, veldig mye veskebikkjer. Og det de driver med, det er at de kommer ut på gressplenen, og så går de med driter, og de driter, og så er det opp med pose. Men jeg går ikke engang over den gressplenen. Mm, ingen dag i året, ikke engang i februar. Der ligger folk liksom. Der hiver de seg ned, til og med uten håndkle, og ligger og ruller seg rundt. Og det er så chihuahua, det er bare ren saus, bare kommer ut der og legger seg. Gjørsle, det er god og jævlig bra gress da. Fy faen, det er pen farg på det gresset. Ja, den er ikke bra altså. Den er ikke bra. Men det som er jævlig kult på Tjuvholmen, og det bør gjøre, hvis du liksom bader fra bryggene, og ser under der, hvis du har tatt med en bademadrass da, jeg gjorde det en gang, og under der så er jo alt bygd på påler, nesten tilbake til det TIF. Oh, ja. Det var jo opprinnelig, Tjuvholmen var mulig å ta feil, men det var under 10 mål. Så resten er bygd opp kunstig. Mm. Og det er på påler, og under bryggene og under land bortover, så har vi jo
satt ut hummer og sjøkreps og masse greier, så det liksom seler og sånt. Det jo ikke mange som har sett. Jeg har sett sel på Tjuvholmen i hvert fall 50 ganger, for den driver og leker under der. Og det helt, den arkitekturen der, når du kommer under den brygga, ser 100 meter innover med stolper og sånn ordentlig dunkel, mystisk, kul stemning. Det jævlig fett. Det jo der Olsenmannen burde kjøre flykter ut av seg. Under der. Det helt riktig. Det helt riktig. Det var vittig kult. Men, nei, men Søringa tar av for veldig mye av det, og så er det klart at Tjuvholmen ligger jo i sentrum. Det ligger midt i sentrum. Mm. Søringa ligger nærme liksom, både Nordstrand og Gamlebyen, og liksom, ikke sant? Hele den biten, så de får et jævla mye større trykk. Hvis du kan velge mellom å sykle i 3 minutter eller 20, så tar du sannsynligvis 3, ikke sant? Hvis det er tilnærmet likt der, da. Men det som beboerne sier, det at utfordringen er jo egentlig ikke at folk er og bader der på land. Det bare hyggelig, at det litt liv å røre. Men det når du kommer ned der med ghettoblast, det 3 om natta, pære drita, ikke sant? 10 karer skal nakenbade, liksom. Da det ikke like fett.